til Jarle. Jeg heter Jack, og vi fra der ute, og vi her for å hjelpe deg å velge ski. Og Jack, hva det som viktig når vi skal velge ski? Da kan du starte med å stille deg selv tre spørsmål. Bruksområde, hvor har du tenkt å bruke skia? Hva slags ferdighetsnivå har du? Og hvor høy er du, slash hvor mye veier du? Ja, og hvilke kategorier har vi når det gjelder ski? Vi har valgt å dele inn i fire kategorier, så vi har All Mountain, vi har frikjøring, vi har storfjell slash underski og toppturski. Her har vi en såkalt All Mountain-ski, og hva det som kjennetegner en All Mountain-ski, Jack? Det som kjennetegner All Mountain-ski er at de har en midtbredde som på ca. 90-100 mm. Her har vi en Ben Shetler 100 som 100 mm. Det ligger jo litt i navnet at det en ski du kan bruke over hele fjellet. Denne vil funke i prep-valøyper. Den vil også funke på utsiden, off-piste. En All Mountain ski, så den ikke noe, den gjør ingenting kjempebra. Men dette skien, hvis du skal ha den ene skia som skal funke til mest mulig, ja, så går det for en All Mountain ski. Ja. Sykt All Mountain vennlig ski da. Kommer til å kjøre både park og renner. Og føler jeg bare, jeg har lyst til å straffe terrenget når jeg kjører med det. Sånne her små kuler og sånn, så bare bam! Ja, føles som en solid, ekte ski, da. Hva bør jeg tenke på når jeg skal velge lengde på ski? Lengde på ski er, det korrelerer med ferdighetsnivå, først og fremst. Er du, som meg, 1,83, så kan du fint gå for den lengden her, som 1,80. Når det til panna. Er du helt nydelig, så kan du også gå for lengden som ville nådde deg til nesen. Eventuelt haka. Og er du veldig drevende på ski og har stått masse på ski, så er det veldig mange som ønsker en lengre på ski. Her står vi med en frikjøringsski. Og Jack, hva det som kjennetegner en frikjøringsski? En frikjøringsski tar gjerne over der hvor en All Mountain-ski slutter. Så en All Mountain-ski som fra 90-100 mm. Her har du en frikjøringsski som fra gjerne 100 mm til 110 mm. En frikjøringsski gjerne litt mykere enn en All Mountain-ski. Litt mer lekende kjør på. De har gjerne litt mer rocker, litt mer taper, som gjør at du får mer hjelp når du kjører på utsiden av løpet. Så en frikjøringsski egner seg å hakke bedre til off-piste-kjøring. Her har vi en Atris fra Black Cross, som et godt eksempel på en frikjøringsski. Den 108 på midten, og min personlig favoritt. Ja, og hva bør man tenke på når man skal velge lengde på en frikjøringsski? Jeg vil gjerne anbefale å gå for egen kroppshøyde. Det jo egentlig ikke noe fasitsvar her, så du kan også gå ned til panna typ, hvis du ikke har kjørt så mye på ski. Har du kjørt veldig mye på ski, så kan du fint gå for en som noen centimeter lengre enn deg selv. Da står vi her med en storfjellski. Vi over på de store kanonene. Og Jack, dra oss gjennom hva som kjennetegner en storfjellski. En storfjellski jo kun ned til off-piste-kjøring. Så her har du jo fjernet, eller ikke tatt noe høyde for å putte mye bakkeegenskaper i skia. Så her du fra 110 mm og oppover egentlig. Du får jo disse helt opp til 130 underfot. Her har vi en Wildcat 116 fra Moment, som vil være et perfekt alternativ for deg som hovedsakelig kjører off-piste og som jager de store linjene. Og for de som jager de store linjene, hva slags lengde bør man velge da? Litt det samme som en frikjøringsski. Men her vil nok flere velge ski som lengre enn seg selv.
Går du for en ski som lengre enn deg selv, så får du jo bedre flyteegenskaper. Nå skal vi på tur, og da står vi med en toppturski. Hva kjennetegner denne, Jack? Toppturski, der er jo vekt selvfølgelig viktig. Så her får du ski med lettere trekjerner og mer karbon i skia. Du mister litt kjøreegenskaper kontra de andre kategoriene vi nå har vært igjennom. Dette er jo da ski som er laget for lengre turer. Og innenfor kategorien her så finner du jo veldig mye forskjellige typer ski. Du har kjøresterke toppturski, og du har veldig lette toppturski som hovedsakelig er til å gå på tur. Ja. Mange er usikre på hva slags lengde man skal velge på ski generelt, men kanskje spesielt i forhold til en toppturski, altså en ski som man skal gå mye med. Hva bør man tenke på da? Det er jo en toppturski, og har man bestemt seg for at det er tur som er det viktige her, og man har landet i toppturkategorien, så ville jeg jo gått for også en ski som ikke er for lang. Her er det jo turen oppover som er det viktigste, så pannelengde er stort sett mer enn blant. Det her, det er det jeg lever på. Papp, nå jakter jeg bedre, hardere og mer vindpåvirket papp. Da har vi vært igjennom alle kategoriene. Og innenfor de forskjellige kategoriene så finnes det jo selvfølgelig masse forskjellige ski. Og har du noen spørsmål og lyst til å grave litt videre i dette her, så kan du kontakte oss på derute.no, så skal vi hjelpe deg videre. Vi snakkes. Vi ses der ute. Med gævlast.